si det sånn. Faen. Jeg skrapet i som bare det. Skrapet frontruta. Ja, skrapet bare venstre, så jeg så ikke om det kom noen fra høyre. Fyring på telefonen der. Telefon, mange eldre er i telefon. Da er vi slaget her. Jeg skal makse i neste uke. Jeg skal makse helt godt. Jeg er taper week nå. Fra iPhone 15 her. Hva føler du for maksuka? Hva tenker du? 170 bøy. 2-10 mark. 110 bøy. Er pene nummer da? Ja, ja. Venstre, høyre? Høyre. Venstre. Ja, fy faen. Flere høyre. Det var så kaldt da, sånn jeg satt meg i bilen i dag. Jeg satt og hakket tenner liksom. Nå var det jævlig godt å være der da. Ja, nå var det jævlig godt å være der. Du kommer jo til å fryse jævlig på Sparta da. Bro, det er så kaldt det. Er det kaldt i på Sparta? Om det er kaldt, jeg har satt og frøs når jeg satt på VM. Går ikke vel. Er det så kaldt liksom? Det er det. Deilig at jeg bruker luen. Ja, skulle du kanskje ha skjerf også? Kommer i ull under tøy. Kjører jeg på mark. Faen, da har du gjort noe gærent ass. Jeg bare følger med på hva jeg skal trene i dag, så jeg ikke trener noe som gjør at økta i morgen går dårlig. For det er morgen, det gjelder. Nei, skal du makse i morgen? Nei. Det høres ut som et bra program. Ja, det er jævlig nice. Det er det ikke, ass. Det er ikke det. Nå dro jeg gamle PR'en min i går med pås. Med stiffbar. Med stiffbar? Kjører bare stiffbar. Kanskje jeg må gjøre det i dag, da? Følte du det var lettere med stiffbar? Nei. Ikke like, ass. Jeg måtte bare vende meg til det. Bare ras om overbevisen, ass. Melter, da. Melter opp som faen. Så takler jeg ikke mer, ass. Det var for mye press. Presset kom til deg. Stemmene tok over. Rasa er interessert i å melde, ass. Ja. Men han er ikke interessert i å si om han melder. Han melder alltid sånn at han løfter ikke håndkle. Siste videoen der da. Kall meg hestesko. Kall meg Woody. Woody fra Toy Story jeg nå da. Alla ba Woody, Carlos Pios, Erico Biscuits, Mourinho, Dinho da. Cruyffen. Van Basten. Maradona sine din sedan Eto Samuel. Nei, men i dag så var det jo SPD da. Oi, sorry. I dag så var det jo SPD da. Dere tenker sikkert. Jeg må få spette, vet du. Slim i halsen av dommer, den må ut, vet du. Kroppen sier til meg, nå må du ha ut noe kuk her, da. Da sier jeg, gull, må det opp, da.
Og hvis noen kommer og melder at det ekkelt at man bare får opp noe slim. Dere spetter deg i kjeften. Dere så jo SPD-dagen. Det var bra. Det som var forskjellen med denne dagen og de andre dagene er at i dag på deadlift så kjørte jeg noe som heter stiff bar. Det ligger jo litt i ordet. Den stivere da. Så det vil jo være, for meg som ikke har kjørt stiff bar, vil jo det være ukomfortabelt. For da at hvis du kjører en stang som ikke like stiv, så vil den klare å bli med deg. Altså den vil klare å bøye seg litt da, når du skal dra i stanga. Hvis du har på 180-190. Og da når du puller slacken i stanga, så vil jo stanga bli med litt, og da blir det mye mer naturlig og digg startposisjon. Altså det blir bare, bare fyr rett opp da. Og da tenker alle på gymmen bare, gi ham på alt, tenker de da. Så i dag når jeg kjører stiff bar, så vil det jo være litt mer unaturlig, men det blir jo ikke noe sterkere av å ikke være ukomfortabel da, hvis man skal stirre på den måten, akkel. Så da må du, hvis du komfortabel, så må du gjøre deg selv ukomfortabel. Samme som i trening, samme som i livet. Iskald dusj. Ukomfortabelt som faen. Men etter du ute av den dusjen, så føler jeg så mye bedre, altså du føler deg som en alfa. Til alle gutta som føler Sigma der ute, tar du ikke iskald dusj, så kan du ikke kalle deg Sigma, ass. For det å ta en iskald dusj i vinteren, da du Sigma, da. Alle de TikToksa som sånn her, jeg kan fikse han, en jente som sier det, og så kommer det bildet av iskald dusj, da, om vinteren. Du kan ikke fikse dritt, tenker jeg, da. Han klarer seg fint selv, da. Han så syk i huet fra før, da. Det klarer ikke du å ordne, ass. Jeg var helt ærlig med det. Altså, det et tips fra meg. For at det har så mye positive effekter når det kommer til psykisk eller mental helse. Å putte seg selv utenfor komfortzonen, for da innser du faktisk at du klarer mer enn du faktisk innser, da. For det jo det at man, når man har depresjon og når man har sånne ting, så driver du hele tiden og ser ned på deg selv, liksom. Det jo det du gjør. Altså, du sånn, nei, det klarer jeg ikke, jeg ikke god nok. Sånne ting. Så dere, alle dere som ser den videoen her, dere skal ta en iskald dusj. Så dere sender det til meg. Det hørtes jævlig feil ut, Tommy. Kjør en uke eller to uker hvor dere tar iskald dusj. Hver dag, eller annen hver dag. Eller hver gang dere skal dusje, tar du iskald dusj. Og så sender du melding til meg på Insta, Dinjo SPD. Hvordan du føler deg etterpå. For det så mye positivt, da. Og når du under iskald vann også, og du trener, så vil det også være enklere for deg å restituere. For det blir samme som når du har vondt i muskel og sånn, så putter du ispose på. Hjertet ditt vil endre rytme, det blir gå saktere. For at du vil også da klare å liksom få litt mer indre ro da, for at når du står i en stressende situasjon hvor det iskaldt, så vil du jo puste sånn, for det dritekkelt. Men når du klarer liksom å stå der, og du klarer liksom å lukke øya, og du klarer å finne den rytmen i pusten, da begynner du å klare å finne indre ro, vet du. Det er der du begynner å, da skjer det noe, dommer. Så gjør det. Men som sagt, SPD-en er alt i alt. Jævla bra økt, egentlig. Forventet ikke å pulle 205 når det kom til stiff bar. Jeg trodde fader meg jeg skulle ligge på 180-190. Når det er julebord med gutta. Jeg trenger ikke å si hvordan det kom til henne, liksom, men... det kan fort gå jævlig hardt for seg. Gutta hamstret en 10 kilo med ribbe, da. Skal love deg at Dinjo er lang i fingrene på den gaffelen når den ribba blir servert, da. Fy faen, gi meg sprø sår, da. Er ikke det sår i sprøtt? Da er det gardina. Men det kan jo gjerne at du må lukeparkere på doskåla rett etterpå, da. Men... det får bare være, tenker jeg. Jeg har hørt om at det er en skinnere.